Tidligere i dag så har vi jo vært på dette med å trene og tilegne seg kompetanse. Og skal vi bli gode, så må vi trene. Og det vi vet er at å se ting, høre ting, det er veldig ofte ikke tilstrekkelig. Og vi trenger å gjøre. Og her kommer jo ny teknologi inn som et kraftig verktøy. Og neste trener, Are, Vindfallet i Make 'em You, er en som har verktøykasse for at vi ikke bare ser, men faktisk gjør og trener mer effektivt. Vær så god. Tusen takk for det. Kjører du den her, jeg? Bare trykk den videre. Ja, en slide for første gang i min lange presentasjonskarriere, så har jeg en slide i dag den skal jeg gå for. Are Vindfallet heter jeg, daglig leder enn så lenge, får noen nye på plass nå snart i Making View. Vi har holdt på en stund, det vet noen i salen her, og vi har nå endelig finnet plassen vår. Og det vi gjør er å utvikle digitale helseprosedyrer. Og det er basert på en erfaring gjennom mange år på VR-teknologi, og hvor den henter kraften sin, og hva den gjør med de som benytter denne teknologien. Og hele utgangspunktet er egentlig 70 år gammel forskning. Dette her er en læringspyramide utviklet på 60-tallet, i forhold til passive og deltagende måter å lære på. Og det som er så fascinerende med det her, og egentlig litt sånn på negativt fortegn, det er at vi driver jo oppi her hver eneste dag. Skole, utdanning, jobb, næringsliv. Det er stort sett her vi driver og henter læring. Og den her retention rate, altså hva er det du egentlig sitter igjen med? Hva er det du er en slags verktøy? Er det du egentlig sitter igjen med mest læring i? Det er de verktøyene hvor du er med og deltar og gjør. Og med litt sånn vinkling, altså skal du ha en snekker hjemme, så vil du gjerne ha en som har banket en spiker før, og ikke en som har lest seg til hvordan du gjør det. Det blir et sjansespill. Derfor så har vi liksom snudd da, denne her pyramiden, og prøve å dra dette her inn. Og jeg har to eksempler som jeg tenkte jeg skulle prate om. Og et av dem er et case i et delselskap som vi deleier, som heter VR Education. Og det går litt tilbake til både, som flere som har sagt det før i dag, om i forhold til at vi har for få ute i jobb, ikke sant? Det er mange som detter av, og vi må ha med alle. Og det er klart, vi vet vi har slitet med gutta våre. Videregående er det mange som detter av, fordi at de får ikke med seg nok fra det grunnleggende. Mange definerer seg da selv som dumme, ikke sant? For at de får ikke med seg den grunnleggende kunnskapen fra 5. klasse oppover, da du skal begynne å automatisere ting. Og vi har gjort en sak da på matematikk, og det som skjer når du snur den her pyramiden, og lar gutta da spesielt, som sliter mest på det nivået der i matematikk, og la dem få komme inn i mattestykket via VR-teknologi, så skjer det altså helt utrolige ting. Det første er at vi har skapet en monotasking-arena for dem, sånn at de har ingen andre forstyrrelser enn det innholdet de skal lære fra. Og det vi klarer å få til da, i visse tester gjennom dette her, er å få gutter i 5. klasse til å ta ett års pensum på 6 uker. Og det er snudd det helt rundt. Plutselig så skjønner de at, oi, jeg er jo ikke dum jeg, dette var jo skikkelig kult. Og det er for å prøve å få dem med oppover, ikke sant, i skoleløpet, og få dem til å automatisere ting. Du kan ikke sitte i en alder av 23 år og lure på hva 8 ganger 8 er. Det må være på et punkt automatisert. Og akkurat det samme driver vi med nå innenfor helse. Der har vi utviklet sammen NTNU i Trondheim over et 3,5 år i forskningsprosjekt, helseprosedyrer som vi nå er ute og selger i Kommune-Norge. Hver eneste dag neste måned er 60 møter med norske kommuner, og alle vi prater med adresserer samme problematikken. Tid er en knapp faktor. Vi klarer ikke å organisere læring og trening. Og trening, det er ute i det markedet der, og det kjenner kanskje noen av dere igjen i, det går stort sett på tradisjonell læring og e-læring. Du får en gang i året en undersøkelse via e-læring som
du må gjennom, som alle hater. Og det blir omtrent som å ta 1 liter tran en gang i året og håpe på varig helseeffekt. Det funker ikke. Men hvis du tar deg til som dagen, hvis du øver litt når du kan, og kan ta den tida når du selv har tid, da skjer utrolige ting. Og det er det jeg viser da, når vi drar dette her inn i helse, og ute i kommunehelsetjenesten, på sykehus, sånne ting, så ser vi at motivasjonen for å lære øker dramatisk. Og allerede i første versjon av denne applikasjonen som er ute, så lærer du akkurat like mye som du gjør i en fysisk tilnærming til problemet. Og den første applikasjonen vi har ute er noe som heter ABCDE-prosedyren. Den brukes av hele verdens helsepersonell hver eneste dag for å avdekke en klinisk status på en pasient. Og den har vi digitalisert. Og den skjer gjerne med at du blir trommet sammen, hvis det skjer, en gjeng inn i et rom, og så skal du sitte og øve på kollegaen din, som ligger på en benk. Og det er jo beheftet med litt sånn, jeg er usikker på. Jeg kan ikke prosedyren helt, dette er flaut, det blir et knising, ingen læring. Og det var akkurat som i e-læring. Når jeg spør en stort sykehus, for eksempel sykehus på Sørlandet, ok, hva gjør dere? Ja, vi bruker e-læring. Ja vel, hvordan måler dere det? Nei, det får vi ikke målt. Vi måler ikke. Så det blir en sånn corporate øvelse med at lederen har sagt, ok, i fjor så svarte 78% på den e-læringssaken, i år er det 83. Yes, vi har lykkes. Men om noen spør de ansatte om vi har lært noe, det er det ingen. Det har de ikke noe verktøy for. Mens i vår løsning så kan du hente ut data i løsningen og se din egen progresjon over tid, fordi at du driver ned det her. Du driver og øver og setter ting inn i muskelminnet ditt. Du kan ikke komme med en pasient og begynne å lure på hvordan du skal gjøre prosedyren. Det må sitte. Og VR-teknologi helt genial til å øve muskelminnet og automatisere og mengdetrene. Men du kan gjøre det når du har tid. Du kan ta med deg VR-brille hjemme for jobb, øve på eftan, ti minutter før du begynner på jobb, 10 minutter etter jobb, 10 minutter i lunsjen. Og du kan dokumentere læringen underveis. I det her har vi bygd samhandlingsrom sammen med NTNU, så du kan møte en kollega som sitter i Tromsø, Dubai og Hamar. Og dere møtes inne i det rommet rundt pasienten, kan skifte roller, lære hverandre. Så det her må vi snu, tenker jeg da, både i akademia, skole og ute i næringsliv, prøve å snu denne pyramiden, så at vi får med alle, øker motivasjonen for læring, og kan bruke denne teknologien. Og der har vi ståltru på at vi skal lykkes med. Og med de møtene vi sitter og har nå med Kommune-Norge spesielt, da, som er en satsing denne høsten her, så treffer vi på alle punkter til de som sitter som helseansvarlig i en stor eller liten kommune rundt i Norge. Alle adresserer tid som en knapp ressurs. Vi får ikke øvd nok. Og det skummeleste er at når vi prater med de som har skoa på, som er ute i kommunehelsetjenesten og kjører elbilen sin rundt til de gamle i blokk, så sier mange, jeg er fryktelig usikker hver dag, for jeg skulle ha øvd nok. Hvis jeg havner i en spesiell situasjon, så vet jeg egentlig ikke hva jeg skal gjøre. Og det er ganske skummelt, fordi at du ikke har verktøyet som gjør at du har automatisert og gjort dette her og rett og slett fått inn i muskelminnet ditt da. Og der kan teknologi være med og redde gutta våre i matematikk spesielt, og være med og bidra til en økt læring ute i næringsliv hver dag. Så det var egentlig det jeg ville si. Takk for meg. Tusen takk, Are. Vi er jo stolt av den utviklingen vi ser på VR. Det er jo skapt mange arbeidsplasser på Hamar, og vi leder jo Nasjonal Klynge Vrind, som nå har 40 medlemmer. Og vi ser den interessen som nå er kanskje spesielt internasjonalt, er veldig artig å følge med på. Nordisk VR-forum er den 16. og 17. november. Og da skal vi prøve å møtes enda flere, men det blir også fysisk og digitale og virtuelle rom.